Her er Fi på månen. Det er bare det liksom måne, ikke sant? Jo, hvis det virkelig var månen, kunne du hoppet over meg. Fet noen, hvorfor vi kan hoppe så høyt på månen? Tyngdekraften. Ja, riktig Edmund. Det er tyngdekraften som holder oss på jorda. Den er svakere på månen, så du kan oppe høyere. Vi kan gjøre så du føler at du opper på månen ved hjelp av vitenskap. Imponerende. Hvordan gjør du det? Med store gummistrikker. Alle får satt på seg herr kanins antigravitasjonsstrikker. Å hoppe på lissemånen er moro. Si månesmil! Månesmil! Og dermed er reisen vår offer. Følg etter meg. Er det trær på månen? Nei. Er det noen biler på månen? Nei. Finns det månebutikker? Nei, det ville være dumt. Velkommen til månebutikken. Vi har månekart, månebøker og til og med et bilde av griser på månen med en elefant. Se, det er oss som hopper på månen. Vi har månestein også. De har bildet av månen hele veien gjennom midten. Og hva med litt ekte måneost? Hvor mye koster den, fru kanin? 50 kroner, takk. 50 kroner? Det går til en god sak. Nå liker jeg månen, for den er veldig interessant. Og det så smaker den godt. Hva er ditt talent, Katrine? Jeg kan lage en helt spesiell lyd. Brrr. Men det virker bare hvis jeg står og strekker meg på tærne sånn. Brrr. Det var veldig bra. Ja, men hva kan jeg gjøre? Kara, hva er ditt talent? Hoppetau! Men jeg skulle jo hoppe tau! Men jeg kan jo danse og synge også. Mitt talent er å synge. Blinke, blinke, stjernelil. Men danse kan jeg fortsatt gjøre. Susie Sau, hva er ditt talent? Danse. Nei, du kan ikke danse. Uff da, dansing var Peppas siste talent. Det var veldig fint at alle sammen valgte helt forskjellige talenter å vise frem. Nå er det noen igjen. Peppa! Jeg skulle hoppe til, synge eller danse. Men alt det jeg har gjort. Et talent kan være alt mulig, Peppa. Men ikke å kunne se på TV. Prøv å tenke på noe du har veldig lyst til. Jeg vet det! Jeg har et talent jeg er kjempeflink til. Hva kan Peppas talent være, tro? Mitt talent, som jeg er best til av alle i hele verden, er å hoppe opp og ned i sølepytter! Peppa liker å hoppe opp og ned i sølepytter. Alle liker å hoppe opp og ned i sølepytter. Georg, vil dere gi mais til hønene? Ja, gjerne, bestemor! Vær så god, høner! Spis opp! De har et lekehus! Det er hønsehuset. Der ligger hønene egg. Egg? Jeg kan ikke se noen egg, jeg! Ikke nå, men det blir snart egg å få. Det er sengetid for Peppa og Georg hjemme hos bestemor og bestefar. Har høne lagt eggene sine nå, bestemor? Vi får se i morgen tidlig. Hvordan vet vi når det er morgen? Vegard sier ifra. Nå må dere sove. God natt! Det er morgen. Takk for at du
vekket oss, Vegard. Kikkeli-kikkeli-ki! God morgen, Therese, Sara og Vanessa. Har dere noen egg til oss? 1, 2, 3, 4! 4 egg, bestemor! Da får vi egg til frokost. Tusen takk, Therese, Sara og Vanessa. Kokte egg til alle sammen. Jippi! Kjempedeilig! Bestemor, hønene dine lager kjempegode egg. Ja, det er fordi de får så mye god mais. Åh, mine salatblad. Så godt! Se, sola har kommet fram. Og se hva mer som kom fram. En regnbue! Peppa og Georg liker regnbuer. Regnbuen viser seg bare når det er regn og sol på samme tid. Den har alle favorittfargene våre. Ja! Rød og oransje og grønn og blå. Og vet dere hva som er der regnbuen slutter? Nei. Der ligger det en skatt. Å, kan vi gå og finne skatten nå? Ok. Regnbuen ser ut til å slutte der på neste topp. Da drar vi! Wee! På en solskinnsregnværsdag hilser regnbuen god dag. Regnbue, regnbue, rød og oransje og gul og så grønn og lilla og blå. Regnbue, regnbue, på en solskinnsregnværsdag. Da er vi framme. Regnbuen da? Den fløy til neste topp. Din slemme regnbue. Fort, vi tar den igjen. Regnbue, regnbue, på en solskinnsregnværsdag. Regnet har gitt seg. Og regnbuen er borte. Så, Georg. Kanskje regnbuen har lagt igjen en skatt etter seg. Det er noe her borte. Har du funnet regnbueskatten, pappa? Ja, det har jeg. En stor, deilig sølepytt. Hurra! Dette var verdens aller beste regnbueskatt. Gravemaskin! Det er noe for Georg. Rett frem, herr Nesehorn! Ok, sjef! Herr Okse er sjefen. Herr Okse, hvor kommer alt det vannet fra? Det kommer fra et sprukket vannrør under bakken. Hvordan fikser dere det? Vi graver opp veien! Wow! Så skrur vi av vannet. Georg liker kraner. Kran! Kran! Vi fjerner det gamle røret. Og setter inn et nytt. Takk for at du viste oss det, herr Okse. Mo! Bare hyggelig det. God tur. Se siden. Uff da. Georg vil ikke dra fra herr Okse. Vi skal jo til lekeplassen, Georg. Du kan ha gravmaskin og kran i sandkassa. Og vi ser herr Okse igjen på hjemveien. Peppa og familien hennes har kommet til lekeplassen. Hallo, alle sammen. Hallo, Peppa. Edmund elefant og Kjetil kanin leker i sandkassa. Vrum! Skal vi leke i sandkassa? Ok! Stopp! Hva er problemet, Peppa? Vi graver opp veien, og jeg er sjefen! Vrum! Kommer det til å ta lang tid? Det får ta så lang tid som det tar! Vrum!
så er det friminutt. Katrine Kanin, Zoe Zebra, Susi Sau og Peppa liker å hoppe tau. Jeg er glad! Jeg er grei! Kanskje vil Susi hoppe tau med meg? Hoppe opp, hoppe ned. Kanskje blir Zoe også med. Ja, vi ser hvem som kan hoppe mest uten å snuble. Jeg teller 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Zoe vant! Hurra! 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 Nei! Pedro, har du lyst til å hoppe litt til? Nei takk, Peppa. Jeg snurrer rockering. Ringe, svinge, ringe, svinge, ringe, snurre i vei. Rockering, rockering. 1, 2, 3. Åh! Hvor mange klarer du uten å stoppe? 1 003 000. Wow! Det var mange! Vi teller dem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Det var 8. Jeg er litt sliten, og jeg tar de andre en annen gang. Kan du snurre rockering, Emily? Jeg gjør det på min helt egne måte. Emily Elefant snurrer rockeringen med snabelen. Bravo! Jeg tror den var nesten 100 ganger. Georg vil aller helst hoppe bukk. Georg liker å hoppe bukk. Endelig! Er alle klare nå? Du, herr Hundeskjegg, jeg må ha en tur på do, jeg. Jeg òg! Jeg òg! Jeg òg! Jeg òg! Og jeg òg! Men hvor blir det av dem? Hallo, bestefar hund. Sa du ikke at du var på vei? Jo, vi er der snart. Det tok litt tid å samle mannskapet. Trekk opp ankeret! Fulle seil! Ai, ai, hundeskjegg! Reis og ferden går i løveskuta vår. Vi seiler etter skatten. Ja, skatten den er vår. Land i sikte! Barn er framme ved frukthagen til bestefar Gris. Det gjelder å få med seg skatten uten å bli tatt. Hurra for sjørøverne! Hysj, mamma! Jeg håper ikke det er noen sjørøvere her omkring som vil stjele den fine skatten min. Peppa og de andre har fått tak i myntene uten å bli tatt. Det er sjokolademynter. Alle er glad i sjokolademynter. Aha! Tok deg! Bestefar hund er blitt tatt. Prøver du å ta skatten min, din snik? Den er min! Jeg vant den på lovlig vis. Så det gjorde du ikke. Jo, det gjorde jeg. Takk, kaptein Svin og Hundeskjegg, for den fine sjørøverleken. Bare hyggelig, frue. Ja, kjempemoro var det. Gratulerer med dagen, Hasse. Det var verdens tøffeste sjørøverfest. Teddy lekegruppe er borte. Pappa, du har mistet Teddy lekegruppe. Så, Peppa. Vi finner ham helt sikkert. Hallo. Hatt en fin dag? Pappa har mistet Teddy lekegruppe. Nei. Men jeg har en plan for å finne ham. Hvordan skal vi finne Teddy lekegruppe, pappa? Først skriver vi ut bildene vi tok av ham. Mamma Gris pakker ut varene. Hvor skal dere? Vi skal henge bilder av Teddy lekegruppe på trærne. Pappa, vent på meg! Hvorfor skal vi henge bildene på trærne? Når folk ser bildene av Teddy lekegruppe, vet de at han er savnet og kan hjelpe oss å lete. Der er Teddy i senga mi!
Her er Teddy på kjøkkenet. Og dette er Georgs bilder fra supermarkedet. Åh, Teddy lekegruppe. Jeg vet hvor han er. Hallo. Mamma, vi vet hvor Teddy lekegruppe er. Ja, han er i handleposen med pasta og tomater. Peppa viser frem Teddy lekegruppes fotoalbum til klassen sin. Jeg var litt redd for at Teddy lekegruppe ikke skulle få oppleve noe spennende hos oss. Men heldigvis mistet faren min ham på supermarkedet. Men vi fant ham igjen blant varene. Det var litt av en opplevelse. Ja, absolutt. Fant han den vakre prinsesse Peppa? Og ridder Georg, som var svært tapper. Og en kokk som lager verdens deiligste mat. Mamma gris, pappa gris og bestefar gris venter på å spise. Jeg går og ser hvor det blir av bestemor gris. Hva kommer nå i eventyret? Nei, men bestemor da, du har jo vekket de små. Vi lover å sove når eventyret er slutt, bestefar. Jeg er god til å avslutte eventyr, bestemor. Gå ned, du. Jeg kommer snart. Det er en gutt, en bønnestengel, en vakker prinsesse, en tapper ridder og en kokk som lager deilig middag. Ja, da de hadde spist den deilige middagen, sovnet alle sammen. Og så var det slutt. Og så våknet de igjen, og da kom det en trollmann. En trollmann? Ja, en trollmann som skulle holde et stort trylleshow. Ja, men... Og så kom det en kjempeskummel drage. Bestemor, mamma og pappa gris venter fortsatt på å spise. Det godnatteventyret virker visst dårlig. Jeg er ekspert på å fortelle godnatteventyr. Jeg skal få dem til å sove på et blunk. En skummel drage! Peppa, Georg, opp i sengen. Men bestefar er ikke ferdig med eventyr en gang. Jeg skal fortelle slutten. Jeg kommer ned om et øyeblikk. Ok, det er en gutt, en bønnestengel, et slott, en vakker prinsesse, en tapper ridder, en kokk, en trollmann og en skummel drage. Og en kjempesulten konge. Så spiste de en stor middag og levde lykkelig i alle sine dager. Kanskje vi bør ha på mer kull? Ta og blås litt på den, du. Legg noen flere tennbriketter oppi. Sånn, nå venter vi bare på en brann. Men hvor lenge må vi vente, da? Det kan ta sin tid. Jeg har ventet lenge. Hvor mange branner har du egentlig slukket, frøken kanin? Ingen. Ikke en eneste. Men man må stå klar. Det er branntelefonen. Kan du ta den, Peppa? Det er sikkert faren din igjen. Ja vel. Hallo, det er brannstasjonen. Hallo, Peppa. Og pappa, det er jo deg. Nå er du ulydig. Denne telefonen er jo bare for branner. Kan du gi meg frøken kanin? Vær så snill. Pappa sa han ville snakke med deg. Hallo, pappa gris. Denne telefonen skal bare brukes når det er... Brann! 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 Oi, sant. Grillen til pappa gris står i brann. Brann! Brann! Nødhet til unnsetning! Oi! Oi! Kom igjen! Oi! Oi! Det er frøken kanins brannbil! Hurra! Trekk tilbake, papper! Mamma hund, skru på vannet! Skal bli mamma gris! Brannen er slokket. Hurra! Takk for at du reddet oss, frøken kanin! Ingen årsak, for det inngår i tjenesten, det. Mødrenes brannbiltjeneste!
nå som frøken Kanin har vært så snill å oversvømme hagen, kan alle hoppe opp og ned i sølepytter! Mamma! Mamma! Kan Elfi få sove i min seng? Med en pute i hver ende? God idé, Peppa! Peppa og Elfi sover i hver sin ende av samme seng. Ja, dere. Da sier vi god natt. Du får en travel dag i morgen. Elfi skal besøke lekegruppa di. Wow! Dormez bien. Dormez bien er sov godt på fransk. Jeg er ikke trøtt, jeg. Vi kan synge en sang som gjør oss søvnige. Ja! Frère Jacques, Frère Jacques, dormez-vous, dormez-vous. Elfis fine franske sang har fått alle til å sovne. Elfi skal besøke Peppas lekegruppe. Fru Gazelle, dette er min franske venn, Elfi Esel. Bonjour. Ah, bonjour, Elfi. Elfi sang en kjempefin fransk sang for meg i går kveld. Kan vi lære henne en norsk sang? Kan vi ikke ta bing-bong-sangen, da? Ja, ta den bing-bong-sangen, så får jeg øvd meg litt grann i norsk. Ok. Vi slår an en klang, og vi synger vår sang. Med et bing og et bang og et bing. Bang, bing, bu. Bing, bang, bing. Bing, bang, bingli, bangli, bu. Flott! Nå lærte jeg mange nye norske ord. Bing, bang, bingli, bangli, bu. Hei! Bestefar Gris har mistet telefonen i vannet. Hallo, det er bestemor Gris. Hallo? Hallo? Søren, vi må få sendt av gårde en beskjed til bestemor. Beskjed til bestemor? Polly kan fly til bestemor. Genial idé, Peppa. Og jeg kan lære Polly beskjeden. Bestefar Gris sier... Bestefar Gris sier... Hjelp! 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 Se der, ja. Lett som en plett. Bestefar Gris sier lett som en plett. Din dumme gamle høne. Din dumme gamle høne. Hallo, Polly. Hva gjør du her? Bestefar Gris sier... Hva er det bestefar Gris sier? Din dumme gamle høne. Hjelp! Hjelp! Du store. Bestefar må trenge hjelp. Bestefar hund! Hallo, bestemor Gris! Bestefar Gris trenger hjelp. Kan du redde han, tror du? Frue, det gjør jeg med glede! Hurra! Skip ohoi! Trenger du hjelp, kaptein? Kanskje? Vil du at min gamle rustholk skal komme til din unnsetning? Ja, vær så snill, bestefar hund. Ta imot, kaptein! Ai, ai, skipper! Bestefar hund er den aller beste vennen til bestefar Gris. Bestemor, fortalte Polly deg at vi trengte hjelp? Ja, Polly er en veldig klok papegøye. Pappa Gris kommer hjem fra jobben. Hallo, alle sammen! Hallo, pappa! Pappa Gris? Vi har et lite problem, og... Ta det siden, mamma Gris. Jeg må gjøre meg klar til fotball. Hvor er fotballtrøya mi? Her. Ikke tull nå, Peppa. Det er en av mammas kjoler. Den er rosa. Nei, pappa. Det er fotballtrøya di. Den ble litt skitten. Så vi vasket den. Og så gikk det litt grann galt. Unnskyld, pappa. Men jeg kan jo ikke ha rosa fotballtrøye. Hvorfor ikke, pappa? Rosa er jo en fin farge. Hva syns du, Georg?
Georg liker ikke rosa. Her er vennene til pappa gris. Herr okse, herr kanin, herr pony og herr zebra. Moo! Blir pappa gris med for å spille? Han kommer om et øyeblikk. Laget mitt er i hvitt. Jeg må ha hvit trøye. Men pappa, du har jo hvit skjorte. Bare ta deg jakka. Se! Fantastisk! Det var godt du sa. Hei alle sammen! Hei, pappa gris! Så fin drakt! Skikkelig stilig! Takk for det! Kom igjen, så spiller vi fotball! Ja! Mål! Hurra! Hurra! Pappa, nå har du skitnet til skjorta di! Ja, visst, Peppa! Fotballdrakter, de skal bli skitne! Hurra! Stå på, pappa gris! Du klarer det nå! Stå på, buss! Du klarer det nå! Og skolebussen klarte å komme seg opp til vindtårnet. Nå kan alle kose seg med piknikken. Vann! Jeg må ha vann! For en deilig varm dag! Og for en behagelig måte å skaffe penger på! Må ha vann! Må ha vann! Pappa Gris er fremme ved supermarkedet. All løpingen har gjort ham fryktelig tørst. Nå kikker vi i teleskopet. Jeg kan se, pappa! Teleskopet får alt til å se nærmere ut. Oi, det går ikke så fort med han. Pappa Gris er ved bestefar hunds bilverksted. Åh, det er slutt. Jeg må gi meg. Pappa har stoppet. Du ser litt varm ut. Du trenger noe som avkjøler deg og gir energi. Ta en saftis, du. Og takk, bestefar hund. Så deilig. En veps. Husj, husj. Vekk med deg, din glømmel! Vepsen vil ha litt av pappa gris saftis. Nei! Dette er min is! Oi, pappa har begynt å løpe igjen! Veldig fort! Hurra! Vekk med deg! Vekk med deg! Du kan slutte nå, pappa gris! Vi har penger nok til å tette skoletaket! Pappa gris ble kvitt vepsen. Ha det, Susi! Jeg kommer for å... Fort, Susi! Hente det senere! Georg, Kjetil, her er sykesøster Susi. Og søster Susi sier, dette er ikke dinosaurland, det er et sykehus. Og et sykehus må være rent og ryddig. Nå er ikke barnerommet et dinosaurland lenger. Det er et sykehus. Jeg er den viktige doktoren. Denne dinosauren virker syk. Helt enig, doktor. Den har en sykelig grønnfarge. Den må i sykesenga. Og denne dinosauren har en sykelig fiolett farge. Ja, doktor. Den må også i sykesenga. Dinosaur! Hysj! Stille på sykehuset! Tut, tut! Nå er ikke barnerommet et sykehus lenger. Det er en jernbanestasjon. Nei, nei! Det finnes ingen tog i Alveland! Nå er barnerommet Alveland. I Alveland er det bare lov med fine ting. Hva er det dere gråter for? Georg og Kjetil vil bare leke dinosaurer og tog. Men vi vil leke sykehus og alver. Jeg ser at regnet har gitt seg ute. Og så da? Jo, da kan dere alle gå ut og leke. Men de liker småguttleker. Mens vi liker store jenteleker. Men etter at det har regnet i hagen,
Hva pleier dere å finne? Søle... Pizza!